Sivert, Vestlandshallen og et dyvått Nymark bytter ut med dette her. Hvordan kjennes det? Nei, jeg tenkte på det. Jeg følte jeg tok et sånt intervju i fjor, og jeg følte jeg kunne bare sendt det samme intervjuet. Jeg tror jeg sa at det var Premier League-standard på banene, og nydelig sol, og en gira-gjeng som er, som, ja, som har lyst til å bli bedre og klar til sesongen. Det er liksom, ja, det er fantastisk å få lov å trene på sånne baner. Man føler seg heldig. Veldig stor gjeng på tur. Hvordan er det, er det så mange? Ja, hele gjengen er med, alle, både skadespillere og støtteapparat, og ja, det er veldig kjekt, og noen nye fjes og, som vi sikkert blir ekstra kjent med. Det er ofte sånn at grupper knytter seg sammen sosialt på sånne turer, og det skal holde sammen hele sesongen, så det er veldig kjekt. Nå er et par dager med trening nå, men så kommer de første kampene for også. Hvordan blir det? Nei, det blir veldig spennende, og spesielt jeg gleder meg til å møte Vålerenga og Rosenborg. Det er jo egentlig kamper som man ikke spiller treningskamper, føler jeg nesten. Det er litt sånn rivaler som man helst ikke vil spille treningskamper. Man vil spille krig, altså, man vil krige med det. Så jeg regner faktisk med at det ikke blir sånn en vanlig treningskamp. Det blir nok fullt trykk, og mer enn, det betyr litt mer enn bare en treningskamp, så det er deilig. Er ikke det bra? Jo, det er jo sånn vi må jo bare begynne å trene på å spille viktige kamper, og det er absolutt prestisje i de kamperne, selv om det er treningskamper. Så vi går all in, uansett om det er trening eller leik eller treningskamper eller hva som helst. Det er bare ett gir, så det er bongas. Og med sånne forhold så ligger alt til rette for å ta steg? Ja, jeg tror det. Jeg tror vi blir bedre i år. Jeg tror vi blir et bedre lag. Så får vi se hvordan det spiller inn i poengfangsten. Men jeg tror vi kommer til å være mer samkjørte og et mer sammensveiset lag. Så får vi se om vi har energien som vi hadde i fjor. Det tror jeg vi skal klare. Men jeg tror kanskje det er der utfordringen ligger. Takk skal du ha.